Jeg heter Alexander Jensenius, jeg professor i musikkteknologi ved Universitetet i Oslo, og jeg skal snakke om musikkinstrumenter i dag. Så jeg tenkte jeg kunne starte med å dele skjermen min. For å få med deg, få med lyd også. Titlen på min presentasjon er «Hva er egentlig et musikkinstrument?» Og dette et tema som jeg har tenkt en del på. Og jeg synes jo det spesielt interessant å diskutere det på faglig pedagogisk dag, fordi at når man ser i læreplanene, så er jo nå etter hvert blitt noen kompetansemål, hvor det står om instrumenter på alle trinn egentlig, både etter andre trinn og fjerde trinn, syvende trinn, og i og for seg også på tiende trinn. Det som er interessant er jo også at på tiende trinn så står det jo også noe om å programmere. Så ikke noe å komponere, så det er jo interessant. Og det gjør jo at jeg spør meg litt hva mener man egentlig med dette her? Og når det står instrumenter også i disse andre, hva mener man egentlig med det? Og også hvis man skal komme til programmering på tiende trinn, hva legger man opp til i musikkfaget og i og for seg andre fag også da, for å komme dit? Så det er egentlig noe jeg skal snakke litt om i dag, med utgangspunkt i et bokprosjekt som jeg har holdt på med en stund. Og så tar jeg gjerne imot spørsmål og kommentarer også, så det er bare å legge inn etter hvert, og så kan jeg prøve å samle opp og svare på det etter hvert. Men bare litt grann først da, om hvor jeg kommer fra. Jeg jobber jo ved Institutt for musikkvitenskap, men vi har de siste årene bygget opp et forskningssenter som heter RITMO, Senter for tverrfaglig forskning på rytme, tid og bevegelse. Og dette er et samarbeid mellom musikkvitenskap, psykologi og informatikk, og det er rytme som er sånn overbærende element i det vi jobber med. Men det er en del sånn tilstøtende problemområder som vi da beskjeftiger oss med. Og det er særlig det samspillet da mellom musikkvitenskap og psykologi og informatikk som gjør at dette er veldig spennende. Vi jobber jo da med rytme og forståelse av hva rytme er i menneskelivet, både fra musikalsk perspektiv og også i forhold til kropp og bevegelse og audiovisuelle medier. Vi har etter hvert blitt et ganske stort senter, så vi er nå rundt 50 forskere som jobber ved dette senteret og holder på med denne type problemstillinger. Og det jeg har forsket på og vært interessert i de siste årene, det er noe jeg har skrevet opp i et bokprosjekt, en bok som kommer ut på MIT Press neste år, som heter Sound Actions Conceptualizing Musical Instruments. Og så skal jeg ikke gå gjennom alt som er i denne boken, men jeg skal gi noen sånne hovedpoeng fra den, som kan være relevant da, inn i denne diskusjonen vår. Så mye av dette her, det dreier seg om å tenke om musikk som en aktiv prosess, altså at musikk ikke er noe som vi på en måte mottar, men at det er noe vi gjør. Og da trekker jeg på dette musicking-begrepet som etter hvert har blitt kjent gjennom Christopher Small's work, eller arbeid. Og det er noe av tanken der, er å tenke at en ting er når man spiller musikk på et instrument, eller andre måter å lage musikk på. Det er jo en måte å være aktiv i forhold til musikk, men også det å oppleve musikk er en aktiv prosess som man går inn i med kropp og sjel. Så er det særlig det med kropp som vi har jobbet mye med ved Universitetet i Oslo nå de siste årene, hvor vi nettopp ser på hvordan kroppen er delaktig da, i å skape musikkopplevelser gjennom for eksempel å danse, eller bevege seg til det, eller noen av våre studier også vi har jobbet med luftinstrumentspilling og dirigering og dansing og så videre. Det er ikke det jeg skal fokusere på i dag. I dag skal jeg snakke mest om da, musikkinstrumenter og hva et musikkinstrument er. Og litt av utgangspunktet her er jo å tenke på spennende da, fra kanskje de mer sånn, tradisjonelle musikkinstrumenter. Her har jeg fant jeg frem faktisk en blokkfløyten som jeg fikk på skolen for mange år siden. Og den gangen så var det jo et poeng at alle barna skulle lære å spille blokkfløyte da. Og det var jo egentlig interessant at man hadde blitt enige om et instrument som man skulle lære seg å spille. Det har man jo ikke lenger, men det står for en del at man skal lære seg et instrument. Men nå om dagen så kan det være sannsynlig eller litt sannsynlig at barn har et blokkfløyte hjemme, som at de har triangel eller munnharpe eller en mobiltelefon.
som i og for seg også da kanskje etter hvert har blitt et veldig instrument da. Og det jeg ser er jo at sånn som mine døtre da, de liker jo å bruke ulike sånne musikk-apper da. Så her er jo en sånn som hvor man kan sette i gang musikalske prosesser. Man kan i og for seg spille på den også bare ved å trykke og holde. Lyden kommer gjennom her nå, men jeg håper det. Og så kan man jo sette i gang da, at den spiller litt sånn av seg selv. Så kan man endre på toneart her. Man kan endre på den rytmiske figuren. Man kan endre på tempo. Og så videre. Men er dette et instrument da? Og er dette noe vi skal lære barna? Det er jo nesten noen av de spørsmålene som jeg er interessert i. Så for å gå litt mer systematisk til verks, da, så kan vi jo tenke på hva et musikkinstrument da er. Og det er mange definisjoner av det, og litt sånn bred definisjon som nå er trukket opp i Grove Music Dictionary. Det er jo denne her, hvor jeg snakker om at det er liksom en måte å få ut ekspressive musikalske ideer og følelser på. Så det er en ganske sånn generell beskrivelse. Litt fra mitt perspektiv så tenker jeg på instrumenter som noe som er imellom handling og lyd, altså det at man gjør et eller annet, og så får du en lyd. Og da er det instrumentet imellom der, og det er kanskje litt mer sånn klassisk måte å tenke om instrumentet på. Men så er det jo sånn at det er jo ikke alle instrumenter som kanskje er like veldefinerte som instrumenter. Altså dette her er et bilde av en sag som jeg har på kontoret, som heter Sandviken Stradivarius. Og den er jo faktisk laget og solgt som et musikkinstrument. Dere kan se på bildet her også at det er som spiller på den der. Men er dette et musikkinstrument, og hvordan skiller det seg fra en Sandviken-sag som ikke er en Stradivarius, da, som egentlig kanskje også ser ganske like ut? Det er jo en interessant diskusjon. Mange av disse problemstillingene de diskuteres innenfor et fagfelt som heter organologi, som er læren om musikkinstrumenter. Det er mange forskjellige tilnærminger til dette, jeg skal ikke gå inn med detalj dette her, men det er mange måter å klassifisere instrumenter på. Men mitt argument da, er at vi må ha en ny måte å tenke om musikkinstrumenter på, for å ta høyde for den type nye instrumenter som vi ser i dag. Hopper jeg over de kapitlene i boken min som dreier seg om litt mer om kropp og underliggende beskrivelser. Det kan dere jo lese når boken kommer ut, hvis dere er interessert. Men jeg skal trekke frem to begreper, og det ene det er det som på engelsk kaller action sound couplings, eller handling lyd koblinger. Og det andre er action sound mappings. Altså mapping er jo det man kan si at du lager elektroniske systemer hvor hvor du kobler handling og lyd sammen. Jeg skal gå litt, for å forklare litt mer hva jeg tenker om disse her. Sånn veldig grunnleggende så er en handling lyd kobling basert på at du har et objekt som er mellom en handling og en lyd. Det kan være et instrument, men det kan egentlig være hva som helst annet også. Altså du kan slå to ting mot hverandre, to tilfeldige objekter her som du kan slå mot hverandre, og så får du en lyd. Noe av min tankegang er at den lyden som oppstår, den er knyttet til de objektene som er involvert da, i denne interaksjonen. Dette er jo en interaksjon, så det er jo sånn at du handler med et instrument, og så får du feedback tilbake, da, som kan være lyd selvfølgelig, som er en viktig interaksjon, men også visuelle stimuli, og også bevegelse. Da. Du kjenner jo, hvis du spiller et akustisk instrument, så kjenner du jo refleksjonen også, eller resonansen i instrumentet i kroppen. Så kommer det selvfølgelig også lyd ut, da, som andre opplever. Men denne interaksjonen er ganske viktig, særlig for akustiske instrumenter, å oppleve hvordan det er. Så er det jo sånn at det finnes jo forskjellige typer instrumenter som har ulik grad av kobling da, mellom handling og lyd. Og vi kan tegne opp et slags sånt rammeverk for å forstå dette. Så kan man tenke på den ene siden, så kan vi snakke om veldig da, kroppsnære instrumenter, hvor jo det mest kroppsnære er stemmen, eller i og for seg andre, du kan jo lage lyd på andre måter også med kroppen. Så kan du tenke deg at du går ett hakk videre, og da er du over på det som du kan si er taktile instrumenter, hvor du er i direkte kontakt da, med det lydproduserende objektet, sånn som i denne kabassen her, så kan jeg jo rotere på den, og jeg kjenner jo da i kroppen den bevegelsen er direkte i kontakt med det resonerende elementet her.
Så kan man komme over i mer verktøysbaserte instrumenter. Det kan jo være fiolin, er jo ett. Nå fant jeg en triangel her. Jeg fant ikke riktig biten for å slå på den, men i hvert fall poenget er at du slår det jo med et eller annet verktøy på dette instrumentet, og det resonerer. Du fjerner deg litt mer da, fra det. Og så begynner vi å komme litt lenger vekk da, for selve handling-lydkoblingen i for eksempel pianoer, hvor du trykker på en tangent, og så skjer det veldig mye forskjellig. Du trykker på noe, sånn, tangenten, slår på en annen mekanisme og så videre, som til slutt slår på hammeren som treffer på strengen. Så der er det jo en serie av mekaniske ting som skjer før man kommer fra handling til lyd. Så kan du jo enda videre bort, og da kommer du over på musikkbokser og sånn, altså, eller sånne spilleting som dette her, hvor du egentlig er ganske fjernt da, fra der lyden produseres, eller i hvert fall det er mye, det er flere ledd som skjer imellom her. Og til slutt da, så kan vi komme over på det vi kaller bare da imaginære instrumenter, altså det at man kan tenke seg et instrument inn i hodet sitt. For eksempel så kan vi jo en som helst tenke at man har en, for eksempel en 10 meter lang fiolin med sølvstrenger. Det kan man jo forestille seg inn i hodet, og kan man til og med også prøve å tenke seg at man spiller på den, hva den skulle være. Det som man ser her da, er jo at i tillegg til at det er en gradvis da, økning i på en måte, eller kanskje mer avansert teknologi da, fra venstre til høyre siden i dette bildet her, så er det også at det integreres mer musikalsk kunnskap inn i dette her, som går også fra å tenke på instrumenter som på en måte rent rytmiske eller melodiske instrumenter, til å legge inn, for eksempel når du kommer til piano, så blir det jo fort at du begynner å jobbe med akkorder og harmonikk. Og når du kommer over i denne type instrumenter med sånne musikkspillere, så er det jo egentlig en hel komposisjon som ligger lagret inne i instrumentet. Da. Så kan man spørre seg, er dette et instrument? Jeg vil jo si at det er det. Det er jo, du har jo handling-lydkobling, jeg styrer det jo, jeg spiller det av. Men det er jo det er diskusjoner da, om dette skal gjelde som et instrument eller ikke. Det går jo også inn på litt på dette her med lydproduksjon versus lydmodifikasjon. Fordi at en ting er jo å lage lyden, men du kan også forandre på lyden underveis, så man kan utvide dette rammeverket mitt til å bli en matrise hvor man ser etter to dimensjoner. Jeg har ikke tid til å gå inn i detaljene på dette, men det er i hvert fall litt av tankegangen der. Så er det en del sånn følgespørsmål da, som dukker opp av dette her. For eksempel la man tenke om et orkester som et instrument. Det er jo korte svaret mitt er at jeg tenker det mer på det som et meta-instrument, hvor det er flere instrumenter som går sammen. Man kan også tenke på om et rom i seg selv kan være et instrument, og da kan du tenke at resonansen i et rom er jo også en viktig del av en musikkopplevelse i hvert fall. Men for akustiske instrumenter så tenker vi vanligvis kanskje ikke på rom som en del av instrumentet i seg selv. Selv om man har jo noen rom også, altså for eksempel den her inngangen til Nationaltheatret, jernbanestasjon, som er laget som en lydinstallasjon, hvor man på en måte får en instrumentaktig karakter da, når du går inn der og kan lage lyder som da, du får sånn fint fløttereko der. Så det som jeg synes det er spennende, er jo noe av denne overgangen da fra et instrument til å være på en måte bare en lydmaker til å bli en musikkmaker da, sånn som i dette tilfellet med disse her. Og det er viktig å ta med seg da, når vi går inn i og diskuterer mer det jeg kaller elektroakustiske instrumenter. Og det går også litt på hvem som da egentlig spiller på dette her da, fordi at er du en musiker hvis du spiller på en sånn som dette her, i hvert fall i det tilfellet med Rex Lawson da, som jo turnerer rundt og spiller på sånne pianola-aktige instrumenter, så settes på en mekanikk foran et akustisk flygel, så er jo han en utøver som selger billetter og som faktisk tiltrekker publikum. Så i det tilfellet er det jo det, men for en et barn som skal lære seg å spille et instrument, så kan man jo si at ok, ja, man er jo en musiker i og for seg, vil jeg si, da, når man spiller på dette her. Men det er jo begrenset hva man har kontroll over. Da. Så det er en interessant diskusjon, hva man egentlig kontrollerer. Så vi har gått da, egentlig, fra å være handling til lyd, til å kanskje bli mer bevegelse til musikk da, i denne her type instrumenter. Så det var litt sånn historien om akustiske instrumenter, som man kan kanskje si er tradisjonelle instrumenter. Det er ikke alle akustiske som er tradisjonelle heller, men det som jo nå vi ser veldig mye av, er jo at det kommer opp mye av det jeg vil kalle elektroakustiske instrumenter, altså som har blitt styrt elektronisk. Og de har en annerledes konstruksjon.
Der går vi jo gjerne fra handling til lyd via da en eller annen kontroller, så en lydenhet og så en høyttaler. Og jeg skal si litt mer om disse. Så er jo dette med høyttaler er veldig viktig, fordi at ofte så tenker man jo på, man snakker kanskje om å ha en sånn MIDI-aktig instrument, og sier at det er et instrument. Jeg vil jo si at det ikke egentlig blir et komplett instrument før man også tar med høyttaleren inn i definisjonen. Og her er en fin definisjon som Brian Eno har sagt om dette, at det instrumentet er incomplete uten altså en høyttaler. Det er jeg helt enig i. Så jeg synes det er vanskelig å snakke om at det er et instrument hvis man ikke har lyd, da. Det betyr ikke at en MIDI-kontroller ikke kan bli del av et instrument, men man må tenke på da egentlig hele pakken da, fra kontroller til høyttaler ut som del av instrumentet. Det som jo er spennende og utfordrende da, med elektroakustiske instrumenter er at de bygger på at man har en større grad modularisering, altså man har mange ulike komponenter som kan koble sammen. Så at det er ikke bare én dings lenger som du har, det kan jo ha det, som i tilfelle med mobiltelefon, men ofte så er jo oppsettene basert på at det er veldig mange ulike ting som kobles sammen på ulike måter. Og det er jo også at man får en litt annen type sånn separasjon da, fra handling til lyd, hvor kan tegne opp et sånn tilsvarende bilde som vi hadde i sted, men det ser litt annerledes ut. Så det er ikke så lett kanskje å snakke om kroppslige elektroakustiske instrumenter, men kanskje det beste eksempelet jeg har er noe som heter Cracklebox, hvor du på en måte må bruke, holde fingrene på, og så må du ha svette, det er svetten din da, som er med på å påvirke den elektriske kretsen som er her, og er med på å skape da lyden, for du kobler da mellom disse ulike delene av denne kretsen for å produsere musikken eller lyden. Så kan man gå over på analoge synthesizere, hvor det enkleste er jo det som kalles en Victorian synthesizer, som er kjempefin å bruke i undervisning forresten. Det bruker vi jo mye på universitetet, hvor egentlig du har bare et høyttalerelement, et batteri, og så kobler du det sammen, og så kan du putte inn litt sånn ulike deler, og så kan du lage små selvspillende systemer. Da skjønner jo også barn og unge også veldig fort hva egentlig en høyttaler er, og hvordan lyd kan produseres. Så kommer man over på digitale instrumenter, og det kan jo være alt fra småtterier egentlig, til store digitale instrumenter. Og så ser vi jo nå i en økende grad også ulike former for virtuelle instrumenter, som jeg kaller det, altså som er inne i maskinen eller på skjerm, og hvor du egentlig ikke har en fysisk sånn kobling helt, at det er noe du styrer egentlig med mus og tastatur, og kan koble det sammen på ulike måter der. Og automatiske instrumenter, alt fra på en måte, Discman til ulike nå, maskinbaserte systemer, og i og for seg også kunstig intelligens da, som har kommet inn i større grad også for å lage musikk. Og også på den elektroakustiske siden så kan vi snakke om konseptuelle instrumenter. Så der er det jo mye å ta tak i. Også her kan man tenke seg at man får en variant av lydmodifikasjon og lydproduksjon, hvor kanskje faktisk mer fokus på modifikasjon enn produksjonen, og det er noe som tenker jeg er viktig å ta med seg inn i disse diskusjonene om hva egentlig et instrument er for noe. Så da, til et spørsmål som er interessant, det er jo om er datamaskinen et instrument? Og det hender jo at vi her på universitetet, så at det kommer studenter som ønsker å ha da laptop for eksempel som hovedinstrument. Man må spørre seg, er laptopen egentlig et instrument? Mitt korte svar til det er at laptopen kanskje ikke i seg selv er et instrument, men laptopen med programvare og eventuelt ting du kobler på og høyttaler og alt sånt, kan bli et instrument. Så laptopen kan være del av et instrument. Et annet interessant spørsmål er jo om et studio er et instrument, altså et lydstudio eller opptaksstudio. Der tenker jeg litt på samme måten som et orkester, at det er kanskje mer av et meta-instrument, hvor du har muligheten til å ta opp og spille av lyd og modifisere det. Men det skjer jo stort sett ikke i sanntid, og det har også mer av en type kompleksitet av ulike elementer som kobler sammen, så det er kanskje mer av et meta-instrument. Også en interessant sak er jo om mikrofon er et instrument i seg selv. Der vil jeg jo si at det kanskje er i og for seg stemmen som er instrumentet når man snakker inn i en mikrofon, eller et annet type instrument som man lager. Men en mikrofon kan jo være en lydmodifiserende enhet, og kan inngå også i et instrument. Det kobler meg litt til siste poenget mitt jeg skal trekke opp frem, det er det med forsterkning av lyd.
Og da kan man jo si at mikrofonen jo egentlig bare en videreføring av andre måter, eller akustiske måter også, man kan forsterke lyd på. Og mikrofonen jo med, også med på å endre lyden da, fra lyd til lyd, egentlig da. Og her kan man jo også ha veldig mange ting imellom som kan være med på å påvirke lyden på ulike måter. Det interessante her da, jo også hvordan mikrofonbruk kan være med på å endre også opplevelsen av hva et instrument er. Altså hvis man har på en måte et akustisk instrument som går gjennom mikrofon for eksempel, så kan man tenke seg sånn som dette. Men man kan også tenke seg ulike varianter da, med litt mer komplekse oppsett, med en gitar som går videre inn i noe. Eller andre former for mer hybride koblinger da. Dette leder jo også til at man kan tenke på en mer separasjon da, av handling og lyd, som man ofte gjør nå. Man kan jo fjerne lengre og lengre vekk fra lyden. Og da kan man jo også legge inn og tenke seg at man spiller noe et sted, og så kan man faktisk ha en separasjon ut av. Det har vi jo sett under koronatiden, hvor det har blitt veldig mye musikk som har eksperimentert på over nettverk, for eksempel, hvor man plutselig har kunnet spille sammen på ulike måter over nettverket. Man kan til og med også tenke seg at et av instrumentene eller en effekt er ute i nettverket, at det er med på å skape en helt annen type dynamikkopplevelse av hva et instrument er og hvor man befinner seg og forholder seg til det. Så det med telematikk er en interessant sak som vi også jobber med en del med på Universitetet i Oslo, særlig fordi vi også har et eget masterprogram hvor nettverksmusikk er på en måte hovedtema for hele programmet. Utforsker dette ved å spille da, musikk igjen mellom byer her, konsert mellom Oslo og Trondheim, hvor vi bruker da, en sånn spesial oppsett for å få ned forsinkelsen så mye som mulig, og få til da, nettopp en opplevelse av å spille sammen i samtid. Så det var egentlig hovedperspektivet jeg ønsket å trekke opp, og så til sist da, så er det jo dette med nettverks... instrumenter er jo en komponent, men også webbaserte eller nettbaserte instrumenter er en annen. Jeg tenkte bare å avslutte med å vise et par ting der. Altså det er jo, nå om dagen så har vi jo alt mulig rart som vi kan spille på nett. Altså du har jo synthesizere hvor vi kan få liksom man kan ha egentlig en full synt da, som man kan spille i nettleseren. Og særlig fra et pedagogisk perspektiv så er jo dette veldig fint, for man slipper å installere noe sånt. Dette funker jo på alle nettlesere. Det har jo også nå dukket opp etter hvert også fulle sånn produksjonssitter, så man kan også gjøre rett i nettleseren. Selvfølgelig er jo ikke, man får ikke like mye kapasitet som man har på hvis man har lokale program installert, men det er en helt annen opplevelse av å bruke denne type ting. Og da er vi jo mer over produksjonsverden, da, hvor på en måte, instrumenter kanskje bare blir en del av en helhet. Men det bringer meg over til dette spørsmålet, da, hva vil det egentlig si å programmere? Da? Altså, hvis nå alle 10. klasser i Norge skal lære seg å programmere musikk, hva vil det si å programmere? Er det å gå inn i en type sånn sekvensebasert program, er det egentlig programmering? En løsning på det er jo et prosjekt som vi har ved Universitetet i Oslo, hvor det er en stipendiat som heter Tishao Lan, som nå avslutter doktorgraden sin og har jobbet med å utvikle et nettbasert såkalt live coding språk for å lage musikk, hvor man kan da skrive kode sånn som her, og rett og slett bare i nettleseren trykke på run-knappen, og så begynner den å spille. Og dette er jo musikkprogrammering, det er lydprogrammering og musikkprogrammering, hvor man kan gå inn i sanntid og endre på, så hvis jeg går inn her og endrer på hastigheten på denne, til 4 istedenfor 8, oppdaterer, så blir den langsommere. Jeg kan gå opp til 16, kanskje, så blir det... Jeg kan endre på de tonene som er her oppe, og så videre. Så dette er jo et interessant verktøy som vi utvikler for å gjøre det enklere å kunne jobbe med musikkprogrammering da, i skole og i og for seg for alle, men som et pedagogisk verktøy også da, for å kunne jobbe med programmeringskomponenten av musikk. Så er spørsmålet, er dette et instrument? Og da er vel spørsmålet at ja, kanskje både ja og nei, kommer litt an på hva man egentlig gjør, men det har instrumentaktige kvaliteter, det har det helt sikkert. Yes, jeg tror jeg stopper der, og så skal vi se om det er få noen minutter igjen. I tilfelle det er noen spørsmål, så kan jeg gjerne ta dem nå.